Da er vi klar for tur. Vi skal gå Norge på tvers. Da gleder jeg meg. Og vi starter på Stjørdal. Og så skal vi gå over til svenskegrensa. Og det her skal vi bruke noen dager på. Og vi gleder oss masse. Og som dere ser, vi har jo med oss ganske mye oppakninger. Ja. Så vi har pakket godt. Det er vel rundt en 15 og 20 kilo godt og vel vi har med oss. Så vi har gjort gode forberedelser, det må jeg nå si. Så nå starter vi her, og så skal vi gå inn på turistforeningen sitt kontor og få noen koordinater for første post på denne turen. Følg oss da! Da har vi kommet til første plassen vi skal registrere oss. Ja. Da har vi fått min første kodeordet. Så nå er det bedre å gå på. Hei, Therese, skal du på ny kafé? Ja, kanskje. Stabbursbutikk, står det. Høftig, ja. Det er våren. Kjempefint. Høftig i Søndre. Ja. Mot Østivollen, og da nå ble det bratt, ja. Her er det bra, Pink. Ja, det var det. Nå er vi på ruta, mor. Ja, så bra. Det liker vi. Ja, da er vi endelig frem etter en lang dags marsj. Vi har hatt første etappe og kommet frem til Østivollen. Og vi har jo gått ganske langt i dag, mamma. Ja. Hvor langt ble det til slutt? 2,6. 2,6 mil. Så. Nei, det var... Kjempefornøyd. Ja. Og fotene, ja, de er tunge og sånn, men de er like gode. Ja. Det er ikke noe problem. Så nå skal vi... inn og kose oss og lage oss litt deilig servering, sånn at vi får spist litt mat. Og godt å få slappe av litt. Og slappe av litt. Her føtter den litt og kose oss. Og. Ja. Da er det en ny dag. Og i dag skal vi gå til Kvitfjellhytta. I dag tror jeg det blir litt myrgåing, men det er ganske varmt i dag også. Vi lå jo på 28 grader i går, og nå er jo klokka rundt 8:30. Og vi kjenner at det er rundt 20 grader. Så vi blir spent på om det er bløtt i myra eller ikke da. Starte med joggesko, og så får vi bytte etter hvert. Yes, endelig. Ah, hvor er vi? Nå. Ja, Kvitfjellhytta. Ja.
Og nå har vi gått og gått og gått og gått, og nå er vi så klar, så nå er det godt å komme frem. Ja, det har vært god temp hele veien, og ja, det var en del myr og en del kloppsti, og jeg har jo byttet fra joggesko ganske tidlig over til fjellsko. Godt med havregrynsgrøt. Ja. God start på dagen. Dag tre. Mm. 14-15 grader sikkert i dag. Ja. Så i dag blir det buks. Ja, det er buksa. Første dagen med buksa. Ja. Vi får se hva det går. Det blir godt det å se. Mm. Vi må jo bruke noe av det hjemme også. Ja. Da har vi kommet til Prestøyhytta. Ser vi nedi der. Og det er gått 14 kilometer i dag. Ja. I starten så var det jo en hel del myr, men så kom vi opp på fjellet, og da ble det kjempefint å gå. Så det ble nok en fin etappe på Norge på tvers. Se her hva grisa til etter myrgåinga i dag. Her er det jo frøst. Det blir jo litt. Ja, du vil bare la det tørke, vet du det? Jo da, jeg tror det er bare til å tørke. Vi skal jo grise litt i morgen. Vi skal gå på fjellet i morgen. De har jo betasuppe her faktisk. Ja. Yes. Så for å si det sånn, de har det meste her da. Se her, ja. Det er variant å få ordne seg en god middag i dag da. Herlig. Ja. Skikker man med sjokolade nå? Ja. De har rostiner, sjokolade, Oreo-kjeks. Se her du, her var det flott plass. Hva ligger jeg? Brei seng. Snakk om det, tøft. Skål jeg. Er du klar for tur? Ja, ja. Veldig klar for tur. Ja, du er klar for tur, ja. Litt andre ikke i dag, men ja. Skikkelig opplegg. Vi skal klare oss nå her også. Ja. Og da skal vi gå til Sjusuta i dag. 17 kilometer. 17 kilometer, så det blir bra. Ja, det er jo over her nå. Nå må vi finne en bra rute over. Vi klarer det, vi! Da er vi frem, og vi er frem på Sjulsytta. Og i dag så har vi gått opp på fjellet. Der har det vært skikkelig vær, hardt. Det har regnet på tvers, og det har vært ja, ganske sånn tøff rute over Kvernfjellet. Og vi har krysset 5 elver. Minst. Ja. Masse små. Men, ja, masse små, men 5 svære. Ja. Så, og den siste vi kommer her nå rett nedover, en kilometer eller to nedover Sjusuta,
Den var en, det var bredere enn Tronsmoen, for å si det sånn. Ja. Skal ikke si at den var djupere, men vi hadde noe vann opp til, godt opp på leggene. Ja. Så det var ekstremsport for oss i dag. Ja, og, sliten og klar. Ja, men vi vet nå at vi skal få en treretters middag. Oi, og dusj. Og dusj. Oi. Så det blir en fantastisk ettermiddag som vi skal bruke på å restituere godt og... Ja, kos oss inn på Skjulshytta. Den hyttesanden blir jo bare finere og finere, vet du. Og det som er så luksus, når man nå etter hvert begynner å få litt betjening og service og ja, god mat. Er du ble på fotene? Ja, det er det. Hvorfor er du ble på fotene? Hæ? Gikk og vart noe masse helva. Klar for en ny dag? Mm. Bra. Nydelig. Nydelig å ha frokostet nå. I dag skal vi gå til Ramsjøhytta, 15 kilometer. Så går vi litt fort her, for vi går i lag med myggen. Det blir ikke mye pausa i dag på oss, nei. Vi går inn i skogen vår, så nære vann, og vi på vei til Stor-Erikvålen, og vi gleder oss masse til å komme fram. Og ja, temperaturen er kjempegod i dag, det er jo knallsol. Lite vind skal sies da. Så vi kjenner jo litt på det, men... Vi går på, for vi vet at når vi kommer frem dit, så er det et fantastisk skue. Bare vent og se.
Ja, i dag er en ny dag. Ja. I dag skal vi gå 24 kilometer. Ja. Og vi skal til... Nedarmshytta. Ja. Det blir en lang etappe, men jeg tror det blir kjempefint for litt vind. Cirka en par og 20 grader, tenker jeg. Enda. Ja. De sier det er veldig tørt, og det er kloppsti, og det er relativt flatt, og jeg tror vi får en fin nest siste etappe på Norge på tvers. Ser vi Nedalshytta, og vi har jo gått 2,4 mil i dag, altså 24 kilometer. Det har vært en utrolig fin dag, med masse fin utsikt og masse fine fjell, og ja, det har vært vindnatt over fjellet, skal sies. Men det har vært sol og fint, og vi har hatt det så bra. Nå er det middag nede på Nedalshytta om en halvtimes tid. Så jeg tror faktisk vi rekker å ta oss en øl eller sider også, når vi kommer frem her. For det fortjener vi så mye nå. Dette er en bragd. Hei! Endelig! Framme! Skål! Skål! Har du fått deg syløl? Ja! Det skal herlig. Bli godt! Ja. Herlig! I dag er en ny helg i dag. Siste etappe. Norge på tvers. Norge på tvers. Hvor lang er denne etappen da? 5-6 kilometer, står det. Ja. Thank you.
Endelig! Endelig mål! Norge på tvers. 12,5 mil på papiret, men jeg må si vi har gått etter forholdene, så vi må plusse på noen kilometer til. Ja. Det har vært en fantastisk tur. En skikkelig bragd. Ja, jeg synes det er gang. Så her. Her er vi. Riksgrense, Sverige. Endelig. Endelig. Her er flagget og flata. High five, mutteren. Ja. Skal vi gå bort og se her da? Ja. Oh my god. Og på hvert stoppested på hyttene da, så har det vært en registreringskode. Og registreringskoden på riksgrensa er...